Det har vært en del diskusjon på siden i det siste om hva som er best, hva du vil kjøpe. Jeg og René har kjørt både med Sena og med Cardo. Vi er helt overbevist om at Sena gir best lyd. Her har vi har kjøpt et par, to sånne sett faktisk, fordi vi er så fornøyde med dem. Det man vil kjøpe på agmshop.no, eller Alt Grår I Motor. Vi har to forskjellige typer, jeg og René. René har den der med kamera. Fungerer veldig bra. Jeg har den som integrert I hjelmen hennes, I Sena-hjelmen. Vi ser om vi får opp den her. Skal vi se. Det har noen Cardon høyttaler I den her. Det jobber I hvert fall bedre til Cardo. Men disse her så det Harman Kardon. Vi kjøpte dem her bare på grunn av at de litt grann smidigere. De ligger litt tettere på hjelmen. Det mesh-system. Jeg tror du kan ha opp til 50 stykker på mesh-systemet. Du kan ha mange kilometer unna hverandre til sammen. Systemet virker kjempegodt. Vi har testet det masse I årene. Og kommer til å bruke dette her I forhold til filmen. Vi trenger litt sånn ok lyd, og da det det greit å ha litt ordentlig utstyr. Skal vi se og titte på. Her har du et klips, sånn så du kan velge om du skal ta en A eller på og bytte mellom hjelmer. Vi kjøpte fire nå, så slipper vi å drive og bytte mellom hjelmer. Da kan vi ta en på hver hjelm. Skal vi se. Her har vi høytalerne. De ikke så store, men de gir usett vanlig god liv. Og så det selvfølgelig et par forskjellige muligheter i forhold til mikker. Gir utrolig bra lyd både på tale og på når du skal lytte. Og så det masse forskjellige trene sånne klistermerker, eller scotch tape, sånn så du kan få festet dem ordentlig på hjelmen. Det veldig kjekt å ha med noen ekstra. Det vet jeg at dere ikke fikk med. Jeg fikk bare med en I Cardon-esken. Så der har dere våre anbefalinger I hvert fall. De her knallbra, så det det vi kommer til å løpe og kjøpe. Dere kan velge hva dere har lyst til, men hør med folk som har hatt det I hvert fall, bare på grunn av at jeg har ikke vært veldig fornøyd med Cardo dessverre. Så ja.